Nå får det bare bære eller briste. Nei, jeg tror ikke det går. Dette er det her. Dette skal jeg greie. Når Tore Henriksen lukker de blinde øynene sine, rir han fortsatt i full galopp på Øvrevoll. Men det kan han ikke gjøre lenger. Nå er han i stedet klar for en helt annen utfordring. Kanskje den aller største i hans liv. Jeg ser absolutt ingenting. 100% blind. Hvor lenge har du vært det? 17 år. Tore skal gjøre noe alle sier er umulig. Han skal sykle Birkebeinerrittet i blinde. Bare ett menneske tror han vil klare det. Han selv. Den dagen jeg skjønte at jeg kom til å bli helt blind, da gikk jeg foran speilet. Det var en morgen, husker jeg. Så jeg inn i speilet, meg selv, og så sa jeg, dette er det her, dette skal jeg greie. Da Tore så, hadde han alt. Han jobbet som trener for landets beste galopphester. Han var jockey og hadde kone, hund og stasjonsvogn. Tore levde et bekymringsløst liv. Men så merket han at synet ble stadig dårligere. Da Tore var 4 år gammel, fikk han diabetes 1. En sykdom som ofte svekker synet. Mot Tore var sukkersyken nådeløs. Det året han fylte 33, var han helt blind. Livet til Tore ble snudd fullstendig på hodet. Han mistet alt. Det var da i løpet av 1,5 år da, som jeg både ble skilt og mistet jobben og huset og synet, ikke minst. Så det er klart, det var en tøff periode. Det er alvor når du får beskjed om at du aldri vil kunne se igjen. Lyset blir slått av, og sånn skal det være resten av livet. Helt mørkt. 85% av de som blir blinde, de brekker seg ihjel. Om det stemmer, det vet ikke jeg, men det hørte jeg i hvert fall den gangen. Jeg har jo hørt om da folk som er blitt blinde, som har sittet inne i samme rommet i 9 år, og ikke tørt å gått ut. For det er liksom det at når det blir sånn helt svart, altså seende folk kan lukke øya, og så er det mørkt. Men hvis du gjør det, og lukker øya, og så er det mørkt, og så skal du tenke, sånn skal det være resten av livet. Selvfølgelig, da får du noe å tenke på. For Tore var det aldri et alternativ å låse seg inne. Og i stedet for å gå på polet, meldte han seg på Birkebeinerrittet. Sammen med kompis og ledsager Gudbrand er Tore i gang. Han vil bli den første som sykler Birkebeinerrittet i blinde på en vanlig sykkel. 91 kilometer fra Rena til Lillehammer. Tore må sykle alene. Jeg kan ikke kjøre blant alle de andre. Det vil ikke gå. Jeg kan ikke kjøre inn i sånne store felt. Da vil det bli krasjing. Derfor sykler Tore og Gudbrand om natta. Når du ikke ser, må du bruke andre sanser. Tore bruker hørselen. Ved hjelp av musikk fra et stereoanlegg bak på sykkelen til Gudbrand skal Tore finne veien til Lillehammer. Går musikken til høyre, svinger Tore til høyre. Går musikken rett fram, sykler Tore etter. Klokka er blitt 7. Tore er ennå ikke halvveis. Det går for sakte. Og ved Kvarstad skjer det som ikke skal skje. Tore blir tatt igjen.
Satan i helvete! Nei, jeg tror ikke det går, for å si det rett ut. De tar ikke så mye hensyn her, gutta her. Nei. De gjør ikke det, vet du. Han må bryte. Drømmen er knust, i alle fall i denne omgang. Vi må trekke oss. Og det er særlig på grunn av når jeg kjørte ned i bakkene ned mot Kvarstadsetra der, så hørte jeg faktisk ikke noe musikk i det hele tatt, på grunn av vind. Pluss at da vi fikk alle disse her racerne etter oss, 30-40 klyngene som snitter oss omtrent, så der går grensen, altså. Nå må Tore bestemme seg for om han skal prøve igjen neste år. Trener, men jeg er ikke den som er med på det. Sånn, da tror jeg det skal være bra. Jeg skal ta på salt da. Like før Tore ble blind, traff han Elbjørg. Året etter giftet de seg og kjøpte rekkehusleilighet på Tranby, nord for Drammen. I dag er Tore uføretrygdet. Selv kaller han seg husfar, og hver fredag vasker han huset. Der. Der var den. Livring. Sånn. Da er jeg ferdig med moppinga. God lukt. Jeg venter hele tiden at politiet skal få tak i meg. Hvis det skjer, tar jeg livet mitt. Jeg trenger bare 2 minutter. Jeg har jo egentlig aldri tenkt på Tore som at han er en person som har et stort handicap. For han har aldri vist at han har et handicap på en måte. For han vil bryte grenser, og han vil prøve det som går an til å prøve å teste ut. Og klarer seg godt selv også. Så jeg har egentlig aldri tenkt sånn. Hva er forskjellen på å leve sammen med en som ser og en som ikke ser da? Den største utfordringen er vel kanskje de praktiske gjøremålene og sånn utenom heimen. Her hjemme, her fungerer han jo som om han var seende. Men når vi kommer utenfor husets 4 vegger, når vi er borte hos folk og fremmede plasser, da merker jeg det. Tore rakk så vidt å se Elbjørg før synet forsvant. Men han har aldri sett barna sine. Jeg har aldri sett ungene mine. Det har jeg ikke gjort. Hvordan er det da? Nei, det er klart, altså, det er jo skulle jo gjerne ha sett dem, selvfølgelig. Men i og med det er som det er, så er det jo det er bare sånn det er, men det er klart at jeg skulle gjerne ha sett dem. Sånn. Det har blitt 15. november. Tore og Gudbrand skal ut og trene. Det er snart Håban Gudbrand dukker opp her. Eller rulleskiøkta. Det er 2,5 måneder siden Tore ble tatt igjen på Kvarstad og måtte bryte. Men nå har han lagt seg i hardtrening. Tore har bestemt seg for å delta i Birkebeinerrittet igjen. Han skal prøve 1 gang til. Der kom den. Så nå har jeg virkelig tenkt at jeg skal prøve å satse litt. For nå, vi er over fjellet. Vi bruker samme musikken da. En sånn MP3-spiller. Der. Da går vi bra. Ja, ja. Because I'm having a good time, a shooting star moving through the sky like a tiger, defying the laws of gravity. I'm a racing car passing by like Lady Godiva. I'm gonna go, go, go. There's no stopping me. I'm burning through the sky, yeah. 200 degrees just while the
Her kommer en fra Suta også. Han vet jo hvem vi er, gutta. I'm having such a good time. I'm having a ball. Don't stop me now. If you wanna have a good time, just give me a call. Det går nesten ikke engang. Jeg er så ute og trener sånn, så tenker jeg at jeg bare hatt synet én gang. En dag, og så prøvd, og så gått altså på rulleski alene, og så sykle alene i skauen, eller gå på ski. En dag. Det tenker jeg på, altså. I'm having such a good time. I'm having a ball. Don't stop me now. If you wanna have a good time, just give me a call. Don't stop me now. Have a good time. Don't stop yes. Altså. Dæven! Jaggu bare kongen nå, jo. Å, Det på gutten. er det Anders? Ja, jeg tror det. Å, dæven. Jaggu. Ja, da får jeg tatt en pust i bakken. Ja, forstånd, ja. Hei! Det finnes ikke riktig. Nei, det er det de sier, men det er jo... Altså, å gå på ski og gå på trynet i skarran, det er jo bare peanøtter. Men altså, når du begynner også å sykle Birken alene, da er det jo nødt til å være gæren. Da finnes ikke normal. Jeg får jo det jaggu, Tore. Ja, nei. Jeg gjør ikke det, gitt. Jeg får jo klar beskjed her. Dere får god tur videre. Ja, ha det, Anders. I mars fylte Tore 50 år. Det er nå 18 år siden han ble blind. Høvle! Selv om det er lenge siden synet forsvant, kan Tore fortsatt se. For når Tore drømmer, er synet tilbake. Og drømmene handler alltid om det samme. Hver eneste drøm jeg har, det er om hest. Tilbake på arbeidsplassen og drømme om hest. For når jeg drømmer nå, jeg drømmer aldri om nåtida, liksom det jeg ikke har sett. Men det går tilbake, og da er det veldig mye hest også jeg drømmer om. Og det kan være mye forskjellig at de angriper meg, og både det ene og det andre. Biter meg litt. Så nei, hest det var en stor del av livet, ja. Så det savner jeg mye. Spenninga. Jeg får jo litt av den spenninga tilbake da, når jeg driver med den syklinga mi og det greiene der, men det blir jo ikke på samme måten. Rett som det er besøker Tore gården der han jobba. I 12 år stelte og trente han galopphester. Det å miste jobben sin, noe du er glad i, det var noe av det tøffeste. Altså. Det må jeg si. Du savner ikke det liksom, å kjøre bil og sånn som det der. Det har jeg ikke brydd meg noe om helt, men det altså ikke være liksom, du føler at du ikke er til nytte, liksom, som det var før. Det var tøft. Det var det. Våren har kommet til Tranby. Det er bare 4 måneder igjen til Birkebeinerrittet, og på tide å ta ut sykkelen. Nå skal jeg opp og så ha service på sykkelen. For i ettermiddag så skal jeg begynne å sykle. Første turen i år ute på singelsykkelen her. Det er først på å bli blind på æva, vet du. Det lå rett nede i kassa mi, der jeg hadde leita hele tida. Tore er VIP-kunde i den lokale sykkelbutikken. Hadde det ikke vært for de som jobber her, hadde ikke Tore begynt å sykle.
En blind mann krever litt ekstra service, og her gjør de alt for at Tore skal lykkes. Tore er nøye, men det er bestandig veldig moro. For selv om samme har mye der å gjøre her, og samme har sliten du er, og Tore kommer, så da får du en ny giv, altså. Det er veldig moro. Og her er det sånn, det koker jo hele sommeren. Og det passer jo aldri når Tore ringer. Men vi rydder plass til Tore. Det gjør vi. For Tore har ikke tid til å vente. Han har ikke det. Da han ikke ser, så sitter han og lytter desto mer, da. Så det er en liten knirk, så er han Tore på telefonen med en gang. Det gir Du har vært litt lenger inn. Litt lenger inn, ja. Du, er det stort problem for deg, Bjørn, også nullstille denne en, eller er det? Nei. Det er rett og fint det hjulet ditt. Travhjul, ja. Ja. Du har ikke hvelva? Nei, har ikke hvelva. Det ble noe helt annet. Det var her på Lyngåsbanen Tore i fjor tok sine første tråkk på singelsykkel, etter 15 år med tandem. Selv om det fortsatt går sakte gjennom Skankesvingen, er Tore fornøyd med årets første tur. Jeg synes jeg kom veldig fort inn igjen. Jeg hadde litt skjelven akkurat de første 500 meterne. Akkurat som sykkelen var litt sånn slarkete, men plutselig så var det over. Og da synes jeg iallfall var tilbake på samme stadie som jeg var da jeg slutta i fjor. Men akkurat som under Birkebeinerrittet sliter Tore med å høre hva Gudbrand sier. Det er litt problem også. Jeg hører den ikke godt nok. Jeg hører musikken, den er veldig fin, men når han prater til meg, så er det mye av det jeg ikke... Ja, la oss si 50% som jeg ikke får med meg. Det er 1 uke igjen til Birkebeinerrittet. En journalist fra Drammens Tidende ringer og lurer på hvordan Tore ligger an. Noe jeg har blitt bedre på? Ja, altså, jeg vil si det, at jeg har blitt bedre på alt. Du kan si at jeg begynte med dette først i fjor. Nei, hvis jeg ikke klarer nå, da prøver jeg ikke igjen. Nei, dette blir siste gang. Ja, her Tore, her skal vi se nye vidundere av høyttalerkasse. Under Birkebeinerrittet hadde Tore problemer med å høre musikken fra sykkelen til Gudbrand. Nå har Gudbrand laget et nytt og kraftigere lydanlegg, så Tore skal høre musikken bedre. Så nå har jeg gjort sånn at jeg har koblet headsetet som jeg skal ha på meg. Ja. Sammen med musikk fra MP3-spilleren på styret. Så når du prater og musikken, det kommer ut på samme høyttalerne? Det kommer ut på samme høyttalerne. Aha. Nå kan du bare småprate med den lille myggen der. Ja. Da har jeg hørt det klart som dagen her. Da er det bedre enn i fjor. Ja, da må det begynne å hjelpe. Ok. Ok. Da starter jeg. Ja. Ja, da er jeg opp. Ja. Sånn, Tore. Ja. Det var siste treningsøkt jeg har gjort. Nå får dere bære eller vriste. Nå er det bare å kusse fingrene og håpe på godt vær. Kommer dere til å klare det? Ja, jeg håper inderlig det. Jeg kan ikke garantere noe, det kan jeg ikke, men jeg håper inderlig, for nå synes jeg jaggu vi har fortjent det. Altså. Så har dagen kommet. Det er fredag kveld, og Tore er på plass på Rena. Han skal snart ut på det som blir hans lengste og viktigste sykkeltur noensinne. Litt i tvil, ja. Altså, han har jo satt seg mål som han vil oppnå, akkurat sånn som alle oss andre. Og spesielt for han som i den situasjonen som han er, at når han har satt seg et mål, at han klarer å gjennomføre det og bevise det for hele verden at dette klarer jeg, så det betyr mye, altså. Tror du han blir skuffet hvis han ikke klarer det? Ja, da blir han skuffet. Så vi satser for fullt på at han skal klare det. Håper det. Hva tror du, Håvard?
Ja, det går bra. Tror du Babba klarer det? Går det bra med deg, Hei, eller? takk for sist. Takk for sist. Ja, det går bra. Ja, Ja, klart det er like mørkt oppe her, men ellers så går det fint. Lederen for Birkebeinerrittet har kommet for å starte Tore. Det er nå det gjelder. Det er litt viktig nå, altså. Altså så mye folk som har vet om det og sånn, så det er et lite press, men det er sikkert bare et sunt. Hva vil du vise folk med å klare det her, da? Da vil jeg vise folk at vi som er funksjonshemmet, at vi også kan klare ganske spesielle ting, som de ikke kanskje kan drømme om at vi kan klare. Så det skal jeg nå bevise. Er huset skrullet? Nå kan du dra på. Dra på nå. Oi. Oi, sånn. Det er ingen søndagstur Tore skal ut på. Birkebeinerrittet er verdens største terrengsykkelritt. 91 kilometer fra Rena til Lillehammer. Over 3 fjell. Selv for de som ser, er dette en tøff tur. Mange kommer aldri i mål. Andre klarer det så vidt. Dette rittet er ikke laget med tanke på de som er blinde. Blinde sykler ikke, bortsett fra Tore. Men allerede etter et par kilometer må de stoppe. Tore hører ikke hva Gudbrand sier. Vi må bytte batteri i mottakeren. Den har gått ut. I år starter Tore over 5 timer tidligere enn i fjor. Da startet han 2:00 om natta, men forspranget var for lite, og Tore ble tatt igjen. Tore må være på Lillehammer senest 10:00, for da ventes de første andre rytterne i mål. Tore har 13 timer på seg. Når Tore kommer til Skramstadsetra, har det blitt mørkt. Her skulle Elbjørg ha stått klar med klesskift, men tida går, og Elbjørg kommer ikke. Ja, når du kom oppover og kjørte under det flagget til spurtpris, ja, da skulle du tatt til venstre. Ja, kom igjen nå, full fart. Det bruker for lang tid nå, Elbjørg. Dette går for lang tid. Tore gjør seg klar til en lang og kald natt. I tillegg til varmere klær må han også ha på seg beskyttelsesutstyr. For nå venter den mest steinete delen av rittet. Partiet der Tore er aller mest utsatt for å skade seg. Det er den som vil, sann. Nei, der nå. Jeg har på musikk. Nei, der ja. Han var ikke her, var så mye bedre i fjor da. Den store skrekken er at Tore skal brekke beinet. Det har han gjort før. Det er vanskelig her. Men jeg kan ikke skjønne at det var så jæklig langt der i fjor. Men... Turen er tøff også for Gudbrand. Han begynner å bli sliten og glemmer et øyeblikk Tore. Ja, dæven. Yes. Og det går det er bra det. Ja. Ja, det er bra. Du får ringe hvis du er for langt bak. Sykkel litt mer til høyre. Jeg er over. Kjør på, Gudbrand. Kjør. Tore kjemper seg opp de tøffe bakkene. Nå er han halvveis. Men når Tore og Gudbrand kommer til Kvarstad, har det oppstått problemer. Gudbrand har punktert, vet du. Ja, nå har jeg punktert, så jeg begynner å miste luft. I tillegg må Gudbrand bytte batterier i kassa. Det tar minst en halv time. Mens Gudbrand jobber, får Tore slappe av i ei hytte. Men Tore har dårlig tid, og klarer ikke sitte stille. Ja, klokka er blitt da. Vi må snart gjøre. 3:30 vel? 3:10. Vi må si jeg kommer her over det snart, skjønner du. Det kan ikke være her lenger nå, altså. Bare jeg kommer så ganske godt stykke, så skal jeg går heller til mål, altså. Men så skal jeg bruke resten av uka. Jeg skal til mål, altså, Gudbrand. Men så skal jeg krabbe bortover, altså.
One of these mornings, it won't be very long. They will look for me, and I'll be gone. Klokka er blitt 5, og det begynner å lysne. Om 2 timer starter de første rytterne fra arena. Det vet Tore. Bare vi er så heldige da, at vi kommer til mål før de andre kommer, så vi går og tenker litt mye på det, kanskje. Da begynner å tusle, Gudbrand. Det går så fort, så hele tiden beveger oss forover. One of these mornings, it won't be very long. They will look for me, and I'll be gone. One of these mornings, it won't be very long. They will look for me, and I'll be gone. Klokka er 7, og Tore er på Storåsen, det høyeste punktet på turen. Samtidig går starten på arena. Tanken på at han kan klare det, gjør at adrenalinet stiger. Nå har jeg herren loppet meg bli, altså. Nå kan han bare komme. Uansett skal vi faen meg ta dem. Jævla idioter, de står og henger med huet overalt. Nå skal det ut. Nå er jeg blid, altså. Fytter, nå skal jeg ha 60 ut bakken der, Gudbrand. Og så skal jeg dra opp av bakhjulet. Den største faren nå er at Tore blir for ivrig. Han begynner å bli sliten, og 1 sekund uoppmerksomhet kan være nok til at rittet får en brå slutt. Men han må bare gi på. De andre rytterne nærmer seg, og de kommer fort. Tar de han igjen, er rittet nok en gang over for Tore. Det er det som er, vet du, at jeg får. Når vi kjører på, ikke sant, og vi kjører nedover, jeg får ikke igjen pusten, vet du. Sånn som dere får, dere kan bare slappe av, den kjører nedover. Tore har kommet til ballettbakken, den mest fryktede bakken i hele Birkebeinerrittet. Tetpulja ligger nå bare en drøy halvtime bak. Tore har ikke tid til å nøle. Han lukker øynene og slipper seg utfor. Så faller Tore. Au! Åh! Jeg har holdt hele turen. Men han kommer seg på sykkelen igjen. Uansett hvor sliten han er, nekter han å gi opp. Det er over 12 timer siden Tore startet fra arena, men nå er han endelig på Lillehammer. Han har gjort det ingen trodde var mulig. Syklet over 9 mil i blinde. I år klarer ingen å ta han igjen. Tore greier det. Han har vist at alt er mulig, så lenge du tror på det selv. Jeg vil si til alle de som sa at de syntes at det her bare var tull og at aldri ville gå. Da skal jeg bare blunke med øya.